Ja, trøttur í kvöld, men for å gjøre litt innslag likevel. Det eitt ting som Gud har vist meg øyelig alvarsamt. Det at her vi at vi kristne må ongan hata. Og hatur ikke bare blokkerar andalega, men det drepur. Det stender her i 1. Johannes brev 2, fra vers 9. Han sier at han i ljósunum, og hatar bróður sín, i myrskri enn ta inntil nú. Han elskar bróður sín, verandi i ljósunum, og til ikke føre av snaving i honum. Men han hatar bróður sín, i myrskri, og gongur i myrskri, og veit ikke hver han fer. Av tog at myrskur hever blinda eiu hansara. Jøgn loyvt så det sånn når man kommer ut for tog at man ikke bare øynjur vi omkran, men fløytandi av øynjur. Og så det til man sier sånn mening, og det blir en kampur. Men det som ikke må hente til at du får at hata personen som du har trætast vi. Edla øyn som kanskje gjør der illt. Sviket det etla. Lät til halda seg være åkt, men så være han slett ikke det. Jeg har opplevd til tverrferier som jeg kan avvisa at til kom her til at jeg har årsak av struje for en hata omkring. Og god vis meg at det, og sier vi meg at jeg skal bia for vidkommande. Altså, til lukka som det, ja, men, bi fyrir noen. Bi fyrir noen. Og så langt som man, altså, man kommet her til at man hatar vidkommande, så det til, det vil ikke en gang. Og så vekser det til myskere. Du veist. Men så kallar Gud øyn til at tog at støvan så at tidre dundrande av øynir. Det så alt leie. Man dundrande av øynir. Men og at man hever et årastro jo trættest, og at du sier du noen mening akkurat som hun det måste du kunna. Og du sannfører om, og du varst at du har rett, og du følte det kanskje sin du så at du måtte velge et her, som ble avlåpet, og du følte det var rett til det, men kanskje først for lengt. Kanskje du sier for negv, eller til at årsaka av som samanbresten, årsaka av det som hendte, at til for å køyre ut der, og bliver til
hatur eller växer över till hatur, att vara hatur. Att du inte kanst be för viðkomandi, inte kanst välsigna viðkomandi. Och det är ötliga farligt. Det må inte hända. Det må inte hända. Tog jag som vi läser här att han heter bróður, han är i myrskren. Ja. Så att men det som jag vill uppleva det är att ta i bodge mig under god det som han vill. Alltså god säger vi med bifyrien. Bifyr kvar jag för att du be om att det som han fängt av roi, det som vi kommer som du trattest vi fängt av roi, som gör det här att du inte kan vara samma vi honom som bróður. Be om att godma och omkring underfullan hot öppna egen tja honom. Och så konfrontera god ögon ösne. Hata du han. Hata du viðkomandi. Så är svärd jag öjer inte. Jag väljer inte att göra det. Sagst du tog att vi tar oss lov till det. Vi tar oss lov till att hata. Nej. Att hata okkara bróður. Men vi har lov till att jag ser okken av fra och inte umgängast folk. Ta vi det flöjtande av öjnir, du vet det. Det har vi lov till. Det stender her i øren Johannes brev vers 9. Hver som helst du misbryter og vil ikke verande i Guds lære Krists, hever ikke god. Han som vil verande i Guds lære Krists, han hever bei feiren og sonen. Om det kommer nekkar tiltikkara og kommer ikke vi hese Guds lære, det ikke imot i honom inn i hustikkara. Og jeg heldur bjau i honom Guds byr, heldur ikke valgsignan, eller ikke noen vindusheglene. Så du, vi først det altså bedre at vi færa hver til sutt. Jeg synes ikke så alvorlig på at her, og det så grunnleggjande, til dømens bibelspurningen sjálfur, bibelspurningen. At det en person som hever finnes å vite alt. Han vet alt som du hever, som du trust, og som du stender for, og som du har sagt. Og han stiller seg i motsatta part. Fullstendig han, ikke bare av synder, men til her han Tar vi ikke langt sammen. Och så är det här bara. Men tror jag att vi har onda felagsgrund. Och det är ju uppbyggande. Det är ju uppbyggande att vi vidare samman. Nej.
Og så snart det først. Paulus og Silas. Ta for kvør som vi. Ta kvast årastro i torra mittlun. Men ta pjøvist ikke være til at det heter på en annan. Men det er det som jeg sier, det er det som jeg tås om i hesten innslagen. At ta i til hentur at vi hava årastroi og avsemjer. Det er så det. Og vi færa kvart sutt og alt det der. Men oi tøy må vi doa at leta teg få fri. Og innskja dem det besta. Og bya god sånn som vi sutja det. Møta dem. Oppleta tåra eiju. Og valsigna deg. Fyrir at ungen borsløyge skal slå raut i okkara hjärsta. Du visst det hendur, så får vi sjálv andaligan skea. Ja. Og det som jeg sier der til at jeg tverfyr opplivet her og i munnen kristna loyvi at hette kommet inn, men så kallar God meg til at han setter meg på valg. Bliv vi, jeg får ikke fri, jeg slipper ikke undan. Elskad og vidkommande. Nei, det kan ikke sia. Det kan ikke sia. Men så merker Herren allikevel, ja, men det er det som Herren vil. Og ta jeg sier, jeg kan ikke si at jeg føler det. Men Herre, etter tøyne vilja, så velger jeg det. Jeg velger det. Ta følge til at liv og varme og kraft kommer til mun. Sier bare, nei, og køyrer det så vi er det som alt det kjeilige som køyrer. Han var så alt det her bebreidingar. Og det vekser atter til hætter. Nei, altså hvis det Tesla prøver, så vekser det bare til hætter. Og så dør man. Kanskje man dør ikke på en av det, men altså, du flytest. Kanskje det hender ikke på en av det, men altså, jo, du føler det. Så jeg må bare si at det er ser alvorligt år, og i Guds året. Ser alvorligt. Og jeg må tenke til ordentlig i alvara. Han i hættar bróður sin i myrskri, og gongur i myrskri. Ja. Men til at vi hava fudgjendar, må alltid være så at det fudgjendar, så må det være så at de gjør seg til okkara fudgjendar. Og selv om de gjør seg til okkara fudgjendar, okkara møtstovemenn, så skulle vi be for dem. At God må møta dem. Sagt du trobløgjen Trobløgjen øysene ta i to, stendur og hever ratt. Du varde ta ratta, du varst at du hever ratt. Og du møtstå med vår
kom imot der fer etter fer, og ville vika til, vi snilton, burstur fra tui, som du vorst, det retta. Og så sjálvt tu hevur rætt, så kräver man att passa sig. Man kräver ansa sig. Ja. Jesus, ta han var seldur fyrir 30 silverpengar, og huflangtur, eller huflettur, og svikin, allir for frånum, og han hekkar av krossen, så sier han i Matteus 23:34, Lukas 23:34, ta sier Jesus, fægir fyrirgev taumum, tog at tar vit ikke hva tar gjerra, tar var blindir. Og tog møtstå med som ikke veit hva han gjer, han blind av en vittløying som oppi i tøyene, til Alexandriska skolan, James White, og til moderne teologiska svassen som kommet siden i 1841. Tar brøyta alt og brong til alt. Alt flutt av spåren, grunnleggjande. Ikke bare hver Bibelen hver teksten men sjálfur anden uti. Sjálfur innstillingen uti. Man tror ikke tog at man hever Guds ord. Tog at, ja, men de hever det ikke. De kunne ikke trykke at de hever det. De hever alexandriska perversioner, og ui tog hever der enda brøtt Guds navn. Guds navn, at i reformasjonen var Jehova. Og jødadømmeren dølter i tvei. Sjálv jødadømmeren. Sommer rabbinere sier Jehova, jeg hører jeg har lyst etter dem. Jeg har lyst etter Stephen Ben-Denun, lesa hebraiskt, altså gamla testamentet og hebraisk, og han sier Jehova. Og sier Jave. Jave en babylonskur avgodur. Du kan spåra det attur. Guds navn Jehova. Særst du sjálft innanfor jødadømen forvirringur ui. Tar bruk ikke alle tar natta teksten og hebraisk noen gang. Nekvar brukar kittel. Nekvar brukar biblika hebraika. Stuttgartensia. Som en perversion. Og tann moderne skolen, kom opp vid tog, at Gud skal øyta Jave, det gjør han ikke. Alt det hongur saman. Og føyer det blenkt av vennom. Jeg tror merest en modell til at og gautidja til det har vært et avnokta. Hetta. Det fer ungen med til. Fyrst skulle vi ikke ha vi kan annan gjøre. Men oi her så må jeg ansam her at ikke hete folk. Men at vi ikke samfunnet hava. Ja. Det så det. Til nek betre. Nek betre.
en falslærare. Og så råknar det som ringasta gift som finst. Det som James White stendur fyrir. Og Daniel Wallace, hva allir sér moderna og hesir tekstkritikarnir. Tar heva anga bibel. Alt uppe til revision. Det er en endaleis vending og du veist. Man veit ikke. Kanska så. Nei. Hata skal ikke slett ikke om. Hata skal ikke slett ikke om. Vil ikke vite av oss nær. Vil ikke vite av oss nær. Og vil ikke ha det inn av min kropp, altså. Jeg vil ikke suttje det. Sier det akkurat som det er. Men så er det her. At Herren sier med meg, du må ikke hete den her. Be i fyrjonen. Men generalerna, James White og Daniel Wallace, generalerna, jag öppnar bara här, nu öppnas det. Alltså, bara det var flott här, och nu öppnas det i Gärningarna apostlarna 5. Ananias och Safira. Generalerna, tar med till att generalerna i Alexandriska skolan, den här skolan så är det tankagången. Tar med till att vara vittner av etens ormen. Men så säger det, ja men tar kunna, ja men han har en debatt här och han försvarar så eller väl. Tar med till inte örvise en tar i paven så öliga högt ständer med fostertøkko. Det är bara en fasada. Du kanst inte säga, hej, heter öliga gott och du gåttak av allan pakkan ta i fors 50% av det lostur. Nej. Det skal allt tåla efterkannan och vara vänt. Så generalerna tar utan himpra vi gev upp till Satan. Daniel Wallace och James White. Jag ber Gud dripa James White och bläcka han i helvete. Det har vi ångat på nu av. Men ungon mannen som vacklande, som standa här, öjna tog, lust efter tusen turer sia, men så knappt jag blev förblinda er. Tog jag hört akkurst, och det lever så gott, och tar ju fänga er. Och du varst stackala dyr. Han finns inte blind för en, han blir blindur. Här är det god att Gud säger att jag känner till att Gud säger att det ska ansa marschera väl och be för vidkommande. Att Gärningarna apostlarna 5 till Ananias och Safira. Hata i Peter, Ananias och Safira och Noi. Men det var något här i andan. Det var något här att det var farner iver om att visst, och i andan så var det värd till att dodja. Det som det du gjørst, det var synd til deg, bokstavlig säga. Og i dobbelt om tydninge. Og Herren drept deg.
Så generalerna som spudja gift över alla kristenhöjtna runt om alla, utom alla görna. Tar be ikke fyrir. Tar val sikten ikke. Nei. Jeg tykker tog at James White en jesuitur. Han, bøkene som han skriver, han den her The King James Only Controversy, hon vimmalt av en jesuitte. Og det gjør du ikke bare så. Nei. Og tar nu ikke skolene, varst du? Skolene, store teologiske skolene, tar infiltrerer av jesuitten. Det det. Tog hata nekka som standi eggvilja kraftig i møte. Tog moderne skolan. I standi honom totalt i møte. Og standi fast vid mot. Tog at jeg veit, og jeg kan ikke, varst du, djevelen vil hava at onkur skal komma nær mer og få med at vakla og flyta med borste fram under første støvun og kanskje byrja tåse med meg sjálvun. Ja, men alle tar lært å sia. Hette doktorene. Ja, men hette en annan grunnleggende en annan skole. En annan lærdomur. Grunnleggende en annan lærdomur. Og han jesuitiskur. Jeg standi av tog. Jeg standi av reformationsgrundarlæren. Jeg standi av textus receptus til grundarlæg. Og du fart ikke med at ivast i øynen år i King James-bibelen. Ja, alt annet rett, men Jehova, her har det forkjærst. Du fart ikke med å si til at King James-bibelen feilande i øynen året. Men det det som Satan gjerne vil, og vi øynen rævelja fytton veldomdom mannen det vorst. Fyre myndaligur, öll daman så vel. Du kan ikke få si noe med ut i hånden. Hatt det som Satan vil. Jeg klikva mine tungo så at jeg får tåsa tvorveger. Nixon bixen. Du vil heldur hiva over ut. Men så det til at uthivingene så kan det hende at borsk år være søgt, og det vekser til borskløyga. Og så kommer Herren og sier, til sløytid. Men jeg føler i for Dan Wallace og James White, her føler jeg det. At jeg har lov til det. Jeg føler det andan. Det ting som man føler i andan. Men jeg har også haft kvass strøy her som jeg har sagt tingene på en fram og det var så dundrande til og det var bare til og jeg følte ikke om det jeg følte ikke vitta at han at det var bare avbrøtt at det måtte bare sies så djevelen røyner å legge fettle for jøen vi er blinda onkran edelian bróður som man vet en sann bróður en gaur bróður
men som jeg knapt ikke kan ha samfunnet vi. Du vet. Hva det her? Det satans gatten. Du vet det. Men ta det kommer her til at man ikke kan ha samfunnet. Så det til at man ja, vi kvart det bare så. Vi kvart det bare så. Altså, baptistene og heimamisjonen kunne ikke ha samfunnet. Og jeg vet at i gamle tog var harsht strui. Og jeg vet fra nekva mannen at du vet, at du for en 40 år, 50 år siden var det øyelig harsht. Men man allikevel veler å være ausamtur og være hver ser og lette kan annan få fri. Lette kan annan få fri. Simpelthen. Ja. Efesus 4. Vere tid fyrstner og synd ikke. Det stender ikke King James, be ye angry, but sin not. Men det stender, be ye angry and sin not. Så det loyvt bløyva. Vi et bløyve fyrstner. Ok? Det nekka bløy fyrstner? Bløy fyrstner. Men oi tog så skal du ikke synda. Så måste ansette hva du sier. Læt ikke solena fra nyer iver vrøyetikkara. Og heldur djeve plass for djevelen. Oi tog kan djevelen komma og spela der og puss eller gjera ting kanskje øsa de opp mer nøyut eller få de sia rævlige ting som du egentlig ikke burde ha sagt. Du ivreagerer. Vers 29. Læt de ikke spilt samskifte utgenga ut ur monotikkara, men det som godt til nuslu oppbyggingar, at det må tjena nøye at høyraren. Så sier han, og gjer ikkje Guds høylege anda sorg, hver vi til innsikleier til endeløysingardegin. Det uisen her, at ansamannsar ikkje, så kan man gjøre Guds anda sorg. Og det nemlig at her ui ligger degin. Hætur. Fer det ut i hætur. Personligt hætur. Så at du hætar bróðurin. Så det drepande. Så det drepande. Ja. Læt i allan borskløyga og vrøye og fyrstne og avlataskap og illa talo vera kort burstur fra tikkun. Saman vi öllum illvilja. Det akkurat her. Illvilja. Hætur gjer det at du ikkje vilt øynun øren godt. Og det hætur. Og hætur djevelst. Men god kærløyge.
Läser vi ut i Johannes brevn. Och Jesus att han var sviken han häckar av krossen. Han har haft alla grund och rättviseliga kunde han bara be där. Men det gjorde han om han över Kapernaum och Bethsaida. Sagst du? Och Peter talar i år och till året dräp Ananias och Safiro. Men men han gör det inte samma vid andra. Så att det är imist. Det är imist. Ja. Det är imist. Vi måste ha illvilja. Alltså vi kunde vara vroj. Vi är till fyrstner. Men synd inte. Synd inte. Men det är fyrstner och vroj hvis det är illvilja utøy. Så är det heter. Men om du just fyrsten in og Eurat og Euratvísi og godlighet til dømes og innar samkommu. Ratteliga fyrsten. Men tun fyrsten er rattvis og høyla av røy og tu egentlig setter et og til ratta du gjørsta. Så kan det godt være til at du er god er fullstendig ui tusen du gjørst og til 80 gjerast. Ikke ørvis enn hva det var til Jesus rudda i tempelet. Purast da. Jeg opplever det ofte. Men det en bror som våren blind av, og du kanskje først i samme dår møte i hånden, og kanskje gjør for nekve av, og kanskje her trett først til hata. Så det egentlig vandasamt. Ja. Men så upplever man det att i bön att god säger be för dem. Be för dem. Be om att han ser ej må vara uppläten. Finns det en liknande som han är fängt av i. Det är så. Ta följer man att man har valt det och gjort det att ta kommer allt du vet ta kommer ljuse och kraften och frieren fullt atter. Akkurat som att tan tillföringen var blivit så klön du vet. Men nu öppnas det atter och du føler att Guds ande kommer atter och fyller det av nudjon. Det är allvarlig ting. Allvarlig ting. Men mitt och isen här, alltså det är inte att du äntligen ska vara nu ska du färra att ha samfunnet atter. Nej. Du behöver bara inte lov till att hata. Det är i hjärtan. Och bröjtes det ut i hjärtan, så ska det nog flå ut. Så ska det nog flå ut och bröjta allt. Halleluja. Ja. Och en annan som har lärt att säga att det var Stefanus i gärningen apostlarna tjej. Jag har sett såna grundläggande alltså det är så nägver allvarliga månader mellan den antiokiska bysantiska texten och den alexandriska är
fullkomliga grøyer og viser om til at rätta Bibeln till henne som jag har. Och Guds namn, ja, men till det namn som ständer och i till rätta Bibeln. Inte ska komma säga mer att det är rätta Bibeln, allt rätt, men det einaste ta moderna i skolan som kom att han har Westcott och Horst och Daniel Wallace och James White att tar det var funnit det rätta Guds namn. Och så hickar man in i jötadomen och här är två tankar ösne. Som säger Jehova och är säger Jave. Jag vet vad hans namn är till Jehova. Ingen kommer att ta rätt på Bibeln från mig. Och ingen kommer att säga mer till att han god som är tillby utan något annat. Ikke ja. Men han som prøver på det, og prøver på det, og blir bare mer og mer bresen, hvordan han prøver på det. Og du bare merker til at han er biten av en satans andan. Og det hadde en satanisk skole i alle som han er. Den teologiske skolen, den moderna teologiske skolen. Han lærer det. Tar kalla god for Jave, og så sier de, for å lese teologi i København og Ærestane, så sier professorene at det er ødvorst. Den jødiske god er den samme som tjatjøner rundt om her. Du varst ångstande att han Yahoo och så Jave och tar sig till den samme du varst och så säger du att alla är den samme som är snär det säger du men inte så hvis du ständer ut i reformations tankagången och skolan. Det har inte annat. Grundläggande, alltså i vår kamp. Vi vet rätta texten och vi vet rätta Guds namn. Jehova. Vi är en har i ändan. Det är det. Ja. Halleluja. Gärningar apostlarna tjej trusch från Nujoltrush. Och tar stöjna av Stefan. Kallande på god, alltså han kallar på god. Och sägande, Herre Jesus, tack vi anda munnen. Och han knäla i nyer och röpte vi herrar rödd. Herre, lägg icke hesa synd till torra rockning. Och tar han hetta hej sagt, sovna i han. Lägg icke hesa synd till torra rockning. Akkurat den samme hjärtans inställningar som Jesus säger av krossen. Fäger, fyrirgevdamen. Du da vet ikke hva det gjør. Og til Øystein börjar å bia ivertøy som møter og blinda og som har prøvet at koppa med. Kommer inn snilteslig igjen, og backditten och så tar det kommer in så prövar det att fäkta mig och stänka mig och få mig att fettla. Vad ska jag hålla den här? Slättar ut. Vi tar inte kan annan göra. Titta. Och det är egentligen obehagligt. Men det samma händer med Paulus och Silas. Vad ska det här gångrish. Vi kan inte vara samma var. Ja. Men Paulus tog så Timotheus vissar. Och Silas tog Markus Johannes vissar. Ja.
Og så det så upplever man det at God gjør øynene folk som akkurat lykka sinna som du. Og her som årene genga til ångan til neka, til øynløyki og i andanon, arbeid gonger fram, frigjur, og tu sarst og merskjer og vorst, hesum brauren var sendur og utvaldur av gode. Og så sier jeg bare som så hikk, det som øyra vera til det at, og det som jeg øyra gjerra, til det at jeg øyra halda somt vekk. Og det som god hever givet og planta, det skal jeg røtja. Og ta i aravis, og måtnanar be i tungun, og tøye, så kommer tøyingen, halt tøyr vekk fra munnen løyve og fra munnen huset, som koma bæra til at oi lett å gjøre for tre. Og lett bæra folk som utvalgt og sendt av gode, koma av min ved. Ja. Og det merker litt her at hesten her, personen som jeg har haft ilt av, og som jeg var ferdig heta, men som tar jeg for å bia fire, ta brøttest alt, god måtte opplete hans eio. Først tar jeg han kom om henne godt, og begynte å komme atter og atter. Bøyna vei, sier anden. Han der skal du passe på. Her som kan du kjøtt komme opp og skuffe av det, og oppleve til at han en annar. Jeg hørte alt, men jeg har også sett, det er ikke til. Han så edlig og firmyndarlig, og taler her, og synger her, og ditt og datten. Og plettfruer. Men nøy, biten av edensormen, blindavur, en James White avleggare. En sluken kan ikke hava innelitt brauerligt samfella vi. Men jeg kan saktans hava godt brauerligt samfella vi ein som jeg omgang har snakka hese ting vi. Ting, det er jo ikke veldig oppi å venta. Jeg vet hver han er. Han en flester heimamisjonene, prætikar her, brukar bibelen i dal, jeg finner tøyna, og vet ikke monen her, og til omgang kommer opp enn, men vi snakker om andelige ting, og altså, her ikke som gjør mer for tre. Det er lett til bare være. Men en som bøyt og lust etter ødelen som jeg har haft å si i Aravis, men som så velur blev en pastor av James White leiren. Ja. Han en slukur er ikke en som jeg vil omgengast til det eneste veit. Så det er det. Ja. Amen. Trygt vi et løy. Nå det 2 timer 17, så jeg gjør det innslag. Nu gjør vi klare til å føre sång, og det er ikke alltid mannakåten når det er føre sång.
Hva det fikk I kvöld. 1. Johannes 2, 9-11. Her 940 manna gott nú I. Han sier at han I ljósunum og hetar bróður sín, I myrkri enta inntil nú. Han elskar bróður sín verandi I ljósunum, og til ikke føri av snaving I honum. Men han hetar bróður sín I myrkri, og gongur I myrkri, og veit ikke hver han fer, av til at myrkur hevur blinda eiu hansara. Må det være en anmenning til moin og til tøyn. Vi som tryggvandi, vi tar ikke loyvt til at hata bróður okkara. Det det som han gav meg. Tryggv du etla oi. Jeg tek ikke 8 mannakvotn årlig fyrir song kvart kvöld. Jeg tok 8 opp, og til det som jeg taler I kvöld.